Dor Macaba er på plass på låsmedtreffet. Her er det fantastisk. Veldig spent på lanseringen. Det er en nyhet som vi ikke har fortalt markedet før. Vårt nye sylinderkonsept som vi i dag presenterer. Nå er vi på låsmedtreffet. Og her skal vi møte gode partnere og andre som har en interesse i det faget vi representerer. Så er det masse kursing. Her er det jo stands med alle mulige leverandører. Så dette elsker jeg. Beste helgen i året nesten. På standen så kjører vi noen hurtigkurs. Det gir deg en introduksjon til de kursene vi kjører gjennom hele året. Så kom innom og meld deg på. Velkommen.